Norsk matproduksjon fantastisk. Du kan få smaken av Finnmarksvidda. Med unike produkter derfra, eller lam fra Lofoten, moreller fra Hardanger, eller noen unike smaker fra Gudbrandsdalen. Altså, du har matproduksjon rundt I hele landet. Og vi produserer verdens reneste, tryggeste mat, med minimalt med sprøytemidler, lite antibiotika. Så du får gode smaker, du skaper arbeidsplasser, så det å kjøpe norsk mat, det å støtte norsk matproduksjon, det bra både for deg, og så det bra for landet vårt. Så si ja til norsk mat,